Den siste kampen til Marit Breivik, det, da ble det mye følelse i Gråhammeseng. Ja, det ble det. Jeg visste jeg skulle begynne å grine når jeg skulle si det, men jeg trodde ikke jeg skulle gjøre det etter første setning. Men det er fordi at hun betyr så masse på meg, og for det her laget, så da blir det litt følsomt. Nå er det slutt etter 421 kamper. Har du noen tanker om hvordan det blir å fortsette uten? Nei, jeg orker ikke å tenke på det i dag. Jeg synes det er veldig vemodig. Og det blir utrolig rart, det tror jeg det gjør for alle. Til og med de aller yngste, tror jeg synes det er veldig rart. Men sånn er livet. Hun gir seg mens hun er på toppen. Og det er en fantastisk dame, så jeg regner med at tilbudene de ruller inn for henne. Fordi etter 421 kamper så er det faktisk slutt, men håndballen bør vel fortsatt ta tak og bruke Marit Breivik og hennes tjeneste? Ja, og jeg tror hun har veldig mye å gi enda, men jeg kan godt forstå at hun kanskje er litt lei av å være så mye på reise. Så jeg er ganske sikker på at vi kommer til å se mer av i forbindelse med håndball også. Men hvem kan overta etter henne da, og fylle den rollen? Det er helt sikkert mange som kan det, men ingen kan gjøre det på den måten hun har gjort. Den nye treneren må gjøre det på sin måte, så vi ønsker han eller hun velkommen.